Hallo. Jeg har vist litt forskjellig i rekneark i Excel. Så langt, nå skal jeg ta litt i kalk og lage et linjediagram der. Da bruker jeg like greit en oppgave fra boka. Det er som handler om en hundekvalp, som du ser her. Og skal lage et linjediagram som viser hvordan vekta til denne hundekvalpen utvikler seg. Hvor mye den veks fra vik til vike. Tabellen er i oppgave her, som du ser. Første du må gjøre når du skal... Ja, så kan du egentlig begynne med det aller første du må gjøre. Skriv her hva oppgaven snakker om. Så kan du i tillegg her nede det står ark 1. Høyre klikk der. Og endre navn. Da kan du skrive oppgavenummeret dermed. Veldig praktisk, for da kan du ha flere oppgaver på flere ark bortover. Så det er veldig lett å holde oversikt over hva som er gang. Da begynner vi. Det første du må gjøre, det er å bare skrive av tabellen her, som du ser oppgaven. Det spiller ingen rolle om du skriver den av vannrett bortover, sånn som står her, eller nedover. Det går for samme. Da starter vi med det, og så flytter jeg denne oppgaven her litt ut til siden. Da har jeg laget tabellen. Jeg har lagt på litt sånn farger og rutenett og sånn, som du ser. Det kan du gjøre, men det er absolutt ikke nødvendig. Et litt problem her. Jeg lager tabellen bortover, vannrett bortover. Men her er det ikke plass. Han fortsetter langt ut til høyre her, langt bortover, for det var så mange tal som skulle være med. Det du gjør da, jeg har vist før at du kan ta mellom kolonnene her, og klikke og dra dem sammen, og gjøre dem smalere. Da tar de mindre plass. Hvis du da i tillegg dobbeltklikker mellom to kolonner her oppe, sånn, så tilpasser de seg automatisk til passelig bredde. Og hvis du attpåtil da merker alle kolonnene det gjelder, sånn, og så dobbeltklikker, så tilpasser alle seg automatisk på en gang. Sånn. Nå er det litt mer overkommelig, så kan du strekke ut denne litt mer sånn at du klarer å lese. Da er det tid for å lage diagram. Og diagrammet i kalk, det er litt annerledes enn i Excel, selv om prinsippet er det samme. Så hvis du har kalk hjemme og bruker det en del, så gjelder det å følge ekstra godt med nå. Og så merker alt, hele tabellen, inkludert overskriften her og sånn. Og så er denne her diagramtasten her. Trykk på den, og da blir det bare kaos, som du ser. Men, ingen grunn til panikk. Dette her er en sånn veiviser, steg for steg, som skal hjelpe deg gjennom å lage et fint diagram. Første steg her er diagramtype. Og det var linjediagram man skulle ha. Så bare velge linje her. Linjediagram. Og så har du bare punktdiagram da, eller bare linje. Og nå velger vi bare linje. Det er fortsatt veldig kaotisk her, og det er umulig å få noe fornuftig ut av det. Men igjen, det ordner seg på de neste stegene her. Kun linje skal vi ha nå på linjediagrammet. Neste. Og her kommer vi til der vi skal løse disse problemene vi ser nå. Dataserie. En dataserie er en serie med tal, altså det vi ser i tabellen her. Og dataserie i kolonne er det haka av for nå. Det er sånn vanlig standard. Og det er når tabellen går overfra og nedover. Det er når det vi har oftest brukt frekvenstabell som går nedover i to kolonner. Men her går han bortover. Så da er han i rade. Så hvis vi haker for der nå, dataserier i rade, da blir det straks mye mer fornuftig i diagrammet. Fortsatt ikke helt bra. Her, første rad som overskrift, første kolonne som overskrift. Ja, det er nå denne øverste raden vår her, med alder på kvalpen. Det skal nå være disse her kategoriene våre, så det skal nå bare være helst etikettene ned langs første aksen her. Så det skal være overskriftene. Så vi tar oss første rad som overskrift. Og der ordner det seg. Nå kom vekenummer, altså alder på kvalpen, det kom her nede. Fra 6, 10, 11 og så videre. Første kolonne, det blir nå den helt til venstre her. Alder og vekt. Det skal være overskriftet. Og det er haka av her som overskrift. Hvis jeg tar vekk den for eksempel, så ser dere at det blir en tom plass først her, og så kommer dette her, så blir det litt sånn feil. Så hak av den.
Bra. Neste steg i veivesen, det er dataserier. Og det er disse her, de har oss allerede valgt. For oss merker hele tabellen her til å begynne med. Så ser hun allerede valgt dataseriene våre. Trenger ikke å gjøre noe mer der. Neste og siste, det er litt sånn pynt og greier som er viktig noe av det. Tittel. Vekt på kolpen for eksempel. Aksetittel på x-aksen, det er noe alder på kolpen oppgitt i antall vike, og det er litt viktig da. Så vi vet at disse tallene her er antall vike, det er ikke dager eller år eller noe sånt. Y-akse, andre aksen oppover, det er vekt, og så nevner vi også at det er vekt i kilogram, måleegninger. Ta med den i aksetittelen her, for da får vi vite at alle tallene her, det er kilogram det snakker om. Og dette her forklaring, det er denne her til høyre som står. Og den vekt, det viser bare at den blå linja er vekt. Men også er det bare en linje, så det er ikke så nøye å ha med den nå. Det er bedre å bruke hele plassen her til selve linja og selve diagrammet. Da var det ikke så mye mer. Jeg er bra fornøyd det. Jeg skal bare pynte på og flytte den litt sånn at og frem så den blir passelig stor og fin. Men ellers så er det bare å klikke fullfør. Det siste jeg vil si et par ting om. Det er, ja det er noe B-oppgave her egentlig. Hvordan tror du diagrammet vil fortsette? Står det fortsatt sånn? Og det vil vel frem til at en hund ikke kan vekse inn i det uendelige, så han må slutte å vekse på et eller annet tidspunkt. 52 viker, da er han et år gammel, og han vekser ikke mye mer etter han i et år. I alle fall ikke høy da, han blir vel litt kraftigere. Og sånne rottweilere, de bruker å bli ganske store. Over 45 kilogram allerede. En ting å legge merke til her, som jeg ikke liker så godt med din oppgave faktisk, hvis jeg ser litt nærmere på tallet her på første aksen. Etter 6 viker så er han ca. 5 kilogram tung, det er greit. Så etter 10 viker så er han en del tyngre, så da har det gått 4 viker. Men neste steg på aksen her er det 11 og 12. Så der er det bare 1 vike per steg på første aksen her. Og da er det klart at han vekser ikke så veldig mye bare på 1 vike. Neste så er det 14, 16, 18, 20, 22. Der er det 2 viker per hakk. Så der vil nå selvsagt linja gå brattere oppover, fordi det er 2 viker per gang. Så fra 22 til 26 er det 4 viker. Da er det klart at den går brattere, for den vekser mye mer på 4 viker enn på 2 viker. Til 30 er det 4 viker igjen, og så er det 36. Der er det 6 viker. 39 er det 3 viker, og så er det 8 viker og 5 viker til slutt. Så det er et stort problem som gjør at dette diagrammet her synes jeg ikke er noe bra i det hele tatt. Han Emil burde ha fått denne kvalpen sin på vekta med faste mellomrom. Enten hver vike eller annen hver vike, eller hver tredje vike, hva som helst, men med faste mellomrom. For nå blir det ujevne mellomrom mellom stega på første aksen her. Det er ikke bra i det hele tatt, for da blir linja her, og blir ikke nøyaktig, og blir ikke rett. Og viser at kvalpen veks, men ikke nøyaktig hvor fort den veks, siden det varierer på første aksen her, så det er ikke helt bra da. Men, jeg har sjekket, og det var sånn det så ut i fasiten med, og det er vanskelig å få til første aksen her med noen andre tal enn de overskriftene ser der. Dessverre. Så derfor er vi fornøyde så langt.